Hei alle sammen. Som dere sikkert har fått med dere, så har jo jeg vært i lokalavisen angående søknaden om barnevernslederstillingen. Det er bare to kandidater her. Det er jeg og Wenche Irén Olsen, som du kan se her. I og med at dette har vært i media, da, så har det flommet inn med tips. Mange forteller meg hvem hun Wenche Irén Olsen er. Og jeg har min stor, sterk tvil på at hun der har neppe sagt dette her i et jobbintervju. Så da er det fint at jeg gjør det i stedet. Dette her er en innsender som har skrevet til meg, og jeg har faktisk fått lov til å lese opp hva vedkommende skriver. Og det begynner med at hun skriver at Tove Lise Lian, og da tenker jeg, er hun innblandet her også? Og for dere som ikke har fått med dere det, eller kanskje dere har glemt det, det var litt vanskelig kanskje. Og Tove Lise Lian har jobbet på Ribo. Der møste hun jobben på grunn av varsling i Ribo, og Ribo er NAV-drevent. Etter det så begynte hun å jobbe på NAV, så begynte hun å jobbe i Saltdal barnevernstjenesten før hun ble sparket derifra. Så kom hun over til Fauske barnevernstjeneste, dere vet jo hvordan det gikk. Og nå jobber hun på Aurora, på barnevernsinstitusjon som avdelingsleder. Det er jo Tove Lise Lian, og det er hun, Fardal mente det, at hun går jo igjen som en syvende far i huset. Hun er jo overalt. Det er ikke en sak nærmest, så er hun ikke involvert i på en eller annen måte. Men Tove Lise Lian, Laila Strand, var med Wenche Irén Olsen på sykehuset den gangen. Hun prøvde å ta datteren min også. Datteren min fikk vi hjem igjen, men ikke sønnen min, han eldste. Og så må jeg jo sensurere litt av forskjellige følelsesladde uttrykk. Jeg tror dere skjønner hva jeg sikter til. Og hun har ødelagt mange liv, og har mange liv på samvittighet, og ødelagt både familie og barn. Og dette forteller hun av sin erfaring. Så jeg spør jo ut litt om erfaringen, og dette her er historien til en familie. Og forfalske bekymringsmeldinger var bare en av tingene hun laget i vår sak. Om en av mine unger, og hun er reglet om tvers gjennom den kjæringen. Det er en ordlending dette her, altså. Vil ikke andre med unger skal få oppleve det som jeg fikk oppleve med min familie? Med hun, Wenche Olsen, i spissen. Det med falsk bekymringsmelding kom frem i fylkesnemnda, men ingenting skjedde da heller. Hun påstod min fastlege hadde skrevet den bekymringsmeldingen, så jeg tok meg en prat med min fastlege. Hun hadde aldri skrevet noe bekymringsmelding. Det var Wenche selv som gjorde det. Skal sies at min fastlege var i den tiden barnelege også, og hadde ingenting å utsette på meg. Barnefar hadde og hun som barnevernssaksbehandler i den tiden. Og barnefar var bestevenn med sønnen hennes. Så Wenche brukte til og med fritiden si på å fiske ut av eksen min om vi ønsket barn, gifte oss, snart, og så videre. Når han brukte å ta en kaffe eller spiste middag med bestevenn sin og Wenche, som hun kaller egentlig litt noe annet, som jeg kanskje ikke skal si. Vår sak er ikke unik med det, dessverre. Hun ble avsatt sparket fra Saltdal kommune i barnevernet på grunn av at hun brøt taushetsplikten. Hun og kollega delte ut info og tok med saksfilet ut av arkivet i vår sak og delte det med mine venner og bekjente og laget rykter. Hun og Eitel, som jeg ikke husker navnet på,
Og dette her er 20 år siden. Hun gjorde samme sak med barn nummer to, men da trippet hun opp på sykehuset uten en advarsel engang, og slengte i øynene på meg og nye barnefaren at hun skulle ha vår unge i fosterhjem. Hun hadde laget dokumenter på sykehus der at barnevernet kom og hentet barnet vårt etter fødselen. Fikk sjokk. 10 minutter etter fødselen kom en jordmor og sa det til meg, at de kom for å hente ungen min. Sammen med to andre som jeg ikke orker å nevne navn på grunn av dem jobber i barnevernet de også, hun ene ble sparket noen år senere. Hun ene er igjen der på barnevernet, og jobber nå i barnevernet på Fauske. Nå vet jeg ikke hvem det er. Jeg vet faktisk ikke hvem det er, men jeg har mine mistanker. Og hun er berykta. PS. Hadde ikke rus, eller var ikke ustabil. Dette er faktisk, synes jeg faktisk er veldig fint. Hun sier det uten å faktisk uten at jeg trenger å spørre om det. Det er helt fantastisk. Jordmødrene på sykehuset så galskapen, men de kunne ikke gjøre stort heller. Skal sies at barn nummer to kom ikke i fosterhjem, etter masse styr og krangel med barnevernet. Etter det gjorde barnevernet som barnevernet pleier å gjøre, flytte folk de har sparket til nye stillinger. Wenche ble plassert i Bodø som fosterhjemsfordeler i Bufetat i stedet for. Og tro meg, fortell hele sannheten, så andre slipper å gå gjennom helvete på nytt igjen. Og det har jeg gjort. Her er det mye å ta tak i. For det første, så det etter det hun forteller, og som kommer bedre frem etter hvert, det som skjer her, hun nevner en falsk bekymringsmelding som er skrevet av en lege, hevder barnevernstjenesten. Men legen sier jo det at vedkommende har aldri sett om bekymringsmeldingen, har ingenting å utsette på dere. Og det som kommer frem i denne samtalen her, er etter hvert det at de, altså Wenche Olsen og Co, har skrevet en bekymringsmelding for så å sette navnet på fastlegen på dokumentet, så det skal se ekte ut. Dette her er strengt forbudt. Men dette er faktisk noe som jeg overhovedet ikke er overrasket over. Barnevernstjenesten, sånn som vi har hørt gjennom intervju og lydopptak og Gud vet hva, og mange, mange videoer, er jo det at de skyr ingen midler for å faktisk skal skape sitt narrativ, og det skal se ut som de ønsker, for at de skal ha rett. De vil ha rett i, og de skal vinne den hver pris. Men det er faktisk en lov for dette her. Men dette her står det jo i straffeloven. Gode gamle straffeloven. Det står faktisk i straffeloven paragraf 361. Dokumentfalsk. For det er det jo. Når du setter navn på noe som er rent ljug og for at det skal fremstå som riktig. Når det er faktisk fake, så er det faktisk dokumentfalsk. Og dette straffes gjennom straffeloven paragraf, som du ser her, straffeloven 361, dokumentfalsk. Og der er det, med bot eller fengsel inntil 2 år straffes den som A, ettergjør eller forfalsker et dokument, eller anskaffer et ettergjort eller forfalsket dokument med forsett om å bruke det eller la det fremstå som ekte eller uforfalsket. Upps, da, Wenche. Tenkte du over den? Men har du tenkt over B? Rettstridig bruker et dokument som nevnt i bokstav A og lar det fremstå som ekte eller uforfalsket, eller C. Utser et dokument og uriktig tillegger seg en stilling som er av vesentlig betydning for dokumentets bevisverdi og lar dokumentet fremstå som riktig. Med dokument menes i dette kapitlet en informasjonsbærer, altså barnevernstjenesten, som gjelder et rettsforhold eller
ellers egner seg som bevis for et rettsforhold. Men det blir verre. For det at når du da forfalsker et dokument slik at du skal liksom få en unnskyldning for å ta et barn, så er det faktisk definert som kidnapping. Og det straffes gjennom straffeloven paragraf 254, frihetsberøvelse. Den som ved innesperring, bortføring eller på en annen måte rettstridig forfalsket dokument, lyging om en situasjon som ikke stemmer, fratar noen friheten, straffes med bot eller fengsel inntil 3 år. Men det blir bare verre. For i og med at du har gjort dette her da, og vi har vitnesbyrdet på det, saksdokumentene er der, så det er ikke noe problem. Nå er det her ganske gammelt da, så jeg vet ikke om det er noe at du kan ta opp på. Men dette her er jo ikke bra da, hvis du har lyst til å være barnevernsansatt ved Fauske barnevernstjeneste. For det når du lyger på denne måten her, så kan jeg også bruke straffeloven paragraf 257, menneskehandel. Og den har du ikke vel tenkt på, har du det? Da du drev på med dette her. På samme måte, for at menneskehandel straffes med, for når du utøver menneskehandel, så straffes det med fengsel inntil 6 år. På samme måte straffes den som legger forholdene til rette for slik tvang, altså barnevernstjenesten, når de lyger og de på å lage falske dokumenter for å få rett, utnytter eller forledelse som nevnt i første ledd, ved å anskaffe, transportere eller motta personer på annen måte, medvirke til tvangen, utnyttelse eller forledelse, eller gi betaling eller annen fordel for å få samtykke til en slik handelsmåte fra en person som har myndighet over den fornærmede, eller som mottar slik betaling eller fordel. Og videre, der står det, den som begår en handling som nevnt i første eller andre ledd mot en person som er under 18 år, straffes uavhengig av om vold, trussel, misbruk av sårbar situasjon eller annen utilbørlig atferd er anvendt. Den som var uvitende om at fornærmede var under 18 år, straffes hvis han på noe punkt kan klandres for sin uvitenhet. Så det er ganske klart og tydelig tale. Men det var jo noe mer i denne historien. Brudd på taushetsplikt. Hva var det hun sa? Hun sa at de tok ut dokumenter og ga det ut til familie og venner. Og dette er jeg heller ikke overrasket over. Det er sånn man gjør for å skape et narrativ. Det er jo en rene svertekampanjen, men det er for at liksom, jo flere som får, liksom, hører deres versjon, desto større sannsynligvis er det at folk vil tro dem, og at det liksom ryktespredninger. Det er jo tross alt barnevernstjenesten. Det bør også sies det at jeg pratet med mora til denne her personen. Dette vet jeg. Det som var det, at de har også mottatt trusler om å holde kjeft. Og det er jo en truende handling det også, for dette her er faktisk opplysningsplikt på. Altså, for å si på det her, for meg så høres det ut som det er merkelig at Wenche faktisk er at har gått fri, eller at de har ikke vært en liten tur innom fengsel. Men brudd på taushetsplikt er svært alvorlig, og der står det i straffeloven paragraf 209, brudd på taushetsplikt straffes med bot eller fengsel inntil 1 år, straffes den som krenker taushetsplikten som han eller hun har i henhold til lovbestemmelse eller forskrift, eller utnytter en opplysning han eller hun har taushetsplikt om med forsett om å skaffe seg eller andre en uberettig vinning. Ja, at barnevernet skal ha rett er jo en uberettig vinning. Det skal foregå korrekt. Og du skal ikke skape et narrativ. Første ledd gjelder tilsvarende ved brudd på taushetsplikt som følge av gyldig instruks for tjenesten eller arbeid for statlig eller kommunalt organ, altså barnevernstjenesten. Problemet er jo det, er jo ene stillingsinstruksen i barnevernstjenesten er den å oppdrive. Det er jo ganske interessant. Og det har jo jeg laget video om før. For den som arbeider eller utfører tjenesten for et statlig eller kommunalt organ, rammes første og annet ledd også brudd på taushetsplikt etter at tjenesten eller arbeidet er avsluttet. Grov og uaktsom overtredelse straffes på samme måte. Medvirkning er ikke straffbart.
Og nå tror dere det at videoen her er over? Neida, jeg har et vitne til. Og vitne nummer to var en av de første som tok kontakt med meg. Og det er igjen mange år tilbake i tid også. Men det er merkelig nok det, og vedkommende første vedkommende skriver, det er Tove Lise Lien og Wenche Olsen satt ansvarlig i en sak for mange år tilbake hvor de tapte i Høyesterett av feilplassering på Røvika. Og jeg tenkte, sånn her, jo, Tove Lise er involvert her også. Det er sånn, det går igjen hele veien. De samme folkene, så de her to kjenner hverandre. Jeg ble sendt hjem momentant i Høyesterett av dommer. Da satt Wenche Olsen og Lia på motpartsida. Kan per dags dato kreve erstatning for ett år med tapt skolegang, sier jeg nektet skole på Fauske. Da jobbet Tove Lise i Saltdal kommune. Hva mente de, og da spør jeg, hva mente de med at du var gæren? Og på svaret på det jeg spør om, hvorfor mente de at du var gæren? Var enkelt og greit, var uoppmerksom og skulket skolen. I stedet for å bli plassert hos min mor, ble jeg direkte plassert på Røvika ungdomssenter. Og svar godt nok det. Wenche Irene Olsen sluttet i barnevernet på Rognan etter massiv skivebom når hun tapte i tingretten. Feilplassering av barn. Barnet ble tatt fra far og plassert på Røvika. Det ble anket, og barnet som ble sendt momentant hjem etter dommeren banket i bordet. Hun har mye skit på skogen. Hun der burde aldri få den stillingen. Dette er folk som har møtt henne, som sier det. Har kjennskap til henne personlig også. Hun har aldri vist anger, erkjent feil, totalt fri for empati. Hun har en tildels til å være overlegen og tror at hun er noe. Det høres jo egentlig ut som en barnevernsarbeider når du møter dem inne på et kontor. Men fortsatt. Hun tror jo at hun er noe, er mer verdt enn andre mennesker. Hun kan virke charmerende, men det er bare et skuespill. Ok. Hun forsvant fra Rognan etter tap i tingretten mot meg, hvor dommeren momentant sendte meg hjem uten å en gang måtte hente klær i Røvika. Barnevernet fikk en skikkelig leksjon. Det var ikke grunnlag for omsorgsovertakelse. Etter dette lå det i luften en tåke som visket erstatning, i stedet for å plassere barn til den andre forelderen. Hvis de var skilt, ble de fleste sendt til fosterhjem eller Røvika, hvor det i stor grad på den tid var voldelige voktere med mye rus. Og hjelpes, i Røvika var det mye rus. Det er faktisk en ungdomshjem. Jeg for min del mistet et helt skoleår. Vi vurderte å saksøke kommunen og de barnevernansatte. Tapt skolegang og tapt inntekt som følge av dårlig utdanning. Vi får se, det har en foreldring, men det er etter man er opplyst og har forståelse på at det kan kreves. Har dommen på papir og kan sende referansenummeret fra dommeren til Olsen. Stå på og bli barnevernssjef, det er mye som er langt overstyr. Jo, tusen hjertelig takk for det. Og dette her er jo sånn her historie. Det her, husk på det, det er folk som har møtt Wenche Irene Olsen og kan fortelle hvordan, ikke bare, for i og med at det er så lenge siden, så er vi faktisk ekstra heldige. For det første så forteller de hva de har opplevd, og de forteller samtidig hvordan det gikk med dem etterpå. Dette her er meget interessante vitnesbyrd for det vi driver på med. Hva skjedde med barnet når de av barnevernet har herjet etterpå?
Hva skjedde med familien? Hva skjedde med mora? Hva skjedde med bestemødrene? Her har vi alt. Og Wenche Hiren Olsen skal være barnevernssjef. Folket har vel egentlig gitt dere en liten brukerundersøkelse. Og høres det her ut som at hun egnet? Eller kan det være at Fauske, som har allerede nå fått et veldig frynsete rykte som på angående barnevernstjenesten, skal de ta sjansen på at alt dette her som jeg har lest opp nå skal skje en gang til? Ja, man kan jo ha lært noe. Men vet du hva? Det er barna våre. Det er faktisk en snakk om her. Jeg vil ikke ta den sjansen at hun der har lært noe som helst og har forbedret seg, og det kommer ikke til å skje igjen. Jeg kommer ikke til å ta sjansen. Hvis kommunestyret og kommuneadministrasjonen er uenige i det, vel, personlig sett, da sier jeg det rett ut. Da foreslår jeg det at barnevernet åpner sak på alle i kommunestyret og alle i kommuneadministrasjonen, så får dere vært en forsøkskanin og se om det går bra. For jeg vil ikke se at Følskes befolkning som har valgt et kommunestyre, eller de av kommuneadministrasjonen har ansvarlig for, skal lide på grunn av dette her. Da får dere heller la det gå ut over dere selv hvis dere tror at dette her er så veldig bra. Det er min oppriktige mening, og den står jeg for, som vanlig. Tusen hjertelig takk for meg.